Stian Klausen, gratulerer med seieren. Takk for det. Det deilig. Hva vil du si om snuoperasjonen? Jeg følte at vi lå litt etter første gang, men vi trøkket på litt mer på slutten av siste ti, og hele andre gang egentlig, så synes jeg vi har full kontroll, selv om målet kommer litt etter litt. Det så ut som et helt annet ryggelag som kom ut i andre gang. Hva skjedde i pausa? Nei, vi bestemte oss vel alle mann bare for å gi F og gi full gass, og så tok vi det bare derfra. Og du skal ha en stor del av æren for snuoperasjonen, og kan du fortelle om det første målet ditt, hvor du skrur ballen helt opp i krysset? Nei, jeg får vel ballen, jeg vet ikke hvem jeg får nå. Jeg går forbi bekken og strekker meg innover, så tar jeg vel en skuddfinte og går forbi neste mann, og så treffer jeg en skjeiva og går den helt opp i vinkeren, så det er moro. Det var et fint angrep på 2-2 også, og hvordan var det? Der ble jeg vel tredje gjennom av Henrik Ulla, så kom jeg alene med keeper, og så får jeg chippa ballen over den. Så. Og nå er Rygge med i opprykkskampen igjen? Ja, vi trengte tre poeng mot Råde i dag for å henge oss på. Hva tror du om resten av sesongen? Og det ser ut som en kamp mellom Råde, Sarpsborg og Rygge. Hva tror du om det? Så lenge vi viser det vi gjør her i dag, så kan vi gå hele veien. Så. Lykke til. Takk for det.